fikk brev fra broren min i dag. Skulle ikke han flytte til Trondheim da? Jo. Men altså, du kan ikke bare flytte til Trondheim, vet du. Man må gå på en sånn kurs først. Hva? Ja. Jeg får høre da. Kjære Gorm, nå har jeg endelig kommet frem til Trondheim. Den første uken her i Trønderbataljonen har vært tøff. Det hele startet første dag da vi ble introdusert for sersjant Viseth. Trøndelbataljonen. Her er sersjantet Viseth. Og i løpet av de tre neste ukene kom dere til å lære å hate meg. Jeg er full av skit, men jeg er fair. Og jeg gjør ikke forskjell på Oslo folk, kringfolk og pakkisa. Her er like verdiløse. Du, hvor kommer du ifra? Oslo. Det er bare to ting som kommer fra Oslo. Det er VIF-patrioter og rumpiser. Og du sier ikke akkurat ut nå, VIF-patriot, gjør du det? Så du finner meg komisk, du? Du er kanskje en sånn bitteliten stand-up-komiker, du? Jeg advarer deg. Hvis du så mye som prøver deg på noen urban humor i min leir, så skal jeg bedre ta meg ta deg svinhardt der sola aldri slipper. Er det forstått? Ja. Er det forstått det dårlig, ja? Ja! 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 Fette gris. Nå skal dere få utlevert trønderuniformen, og den består av sorte mokasiner med duska, hvite tennissokker med sorte grønne striper, slitt dongeri med høyvannslegg, vinrød skjorte. Og sist, men ikke minst, kronen på verket er en sort skinnvest med bernesflekka her og her. Du, pronto. Neste. Guttan ifra DDE! Guttan ifra DDE! Hadsa med han Tandepe! Hadsa med han Tandepe! Tore Strømøy bor på gård! Tore Strømøy bor på gård! Kose seg med Trøndefår! Livet i trøndeleiren er tøft, men sersjant Viseth sier at det verste fremdeles ligger foran oss. Skrive mer senere. Din bror, Tim. I morgen! Så skal vi lære oss å sette sammen Trønders viktigste våpen, nemlig HB-tren. Videre så skal vi fortsette treninga på presisjonsrunk. Og til slutt så skal vi lære oss hvordan vi skal klare å lure småripsene inn i baksetet på en Opel Manta. Tre av! Den natta sov jeg dårlig. Ville jeg greie det? Kunne jeg virkelig bli en ekte trønder? Første dagen hadde vært hard, men jeg var ikke i tvil om at jeg hadde valgt riktig. Skriv mer senere. Din bror, Tim. Hva med han broren din forresten? Har han flyttet til Trondheim nå? Ja, han går på det forkurset enda da. Jeg fikk brev fra han i går forresten. Vi trener hardt på å bli ekte trøndere, og det blir tøffere for hver dag som går. Jeg hørte en gang at Trønderbataljonen er den roeste utdanningen man kan få, og nå vet jeg at det stemmer. Trondheim er et herlig sted! Trondheim er et herlig sted! Karsk og brak og god nore! Karsk og brak og god nore! Kjøp en boks med general! Kjøp en boks med general! Og bli med på Lerkendal! Og bli med på Lerkendal! Hei-ho, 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 hei! Hei-ho, hei-ho, hei-ho,
I går var det deleksamen i trøndersk matkultur, og sersjant Wiseth var i sitt ess. Neste! Følger det med hvitløksbrød til den skampen, eller? Åh, der gikk du hjertet i fella, ja. Det er bare én ting en ekte trønder bestilt på gatekjøkken, og det er buffsnodder. Ja, det er riktig, ja. Men du, din fisefine vestkantrumpis, gi meg 100 push-ups og 10 låter av DD. Pronto! Det går like nå. Jeg rumpa mi. Senere på dagen hadde vi drilling i Rosenborgs lagoppstillinger 90-98. RBK Juventus 3. april 95. Drakk nummer 1, 6 og 9. Ola By Riise. Bent Skammelsrud. Carl Petter Løken. Og drakk nummer 10. Det var da Leffa fra Oslo gjorde den store tabben. Jon Karev! Jon Karev. 200.000 push-ups! Down on your knees, pussy boy! Vålinga forlort! Leffa holdt bare i 2 uker. Sersjanten sier at alle som vil kan bli trøndere. Men jeg tror egentlig mange av oss ikke har det i seg. Men det skjer mye hyggelig her også. På fredag hadde sersjanten stelt i stand velferdskveld for rekruttene, og der fikk vi se helt nye sider ved ham. Åh. Det går leker nå. Ekselein og rett i koppen. Jeg liker. Jeg liker å bli nødvendig. Nå er det bare 1 uke igjen, og på en måte gruer jeg meg litt til å bli ferdig. Som Åge så fint sier det. Og følelsene, de sliter i meg. Hva vil framtida gi? Hva med han broren din forresten? Har han flyttet til Trondheim nå? Ja, han går på det forkurset enda da. Jeg fikk brev fra han i går forresten. Ukene i Trønderbataljonen har vært tøffe, men lærerike. Sersjant Wiseth sier at før vi kan kalle oss ordentlige trøndere, må vi gjennom den største utfordringen. Ok, la det skitsekka! Nå skal dere virkelig få kjørt dere. For nå kommer helvetesuka! Fort her nå, din skitsekk, støgge jævel, ingen vil ha deg. Alle hater. Nå skal du kose deg med korsk, og håper du setter den i vrangstrupen. Neste øvelse var henging på bensinstasjon. Det var jævlig tungt. Hva er det du driver med? Du skal ikke stå og lese, du skal stå og henge. Avisa er for rumpisa, er det forstått? Ja. Senere hadde vi maraton i trønderske folkeviser. Guttan ifra DDE, guttan ifra DDE, hadsa med han Tandepe, hadsa med han Tandepe, Tore Strømøy bor på gård, Tore Strømøy bor på gård, kose seg med trønderfår, kose seg med trønderfår, hei-å, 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 hei-å. Som du sikkert skjønner, var det beintøffe øvelser, og jeg skal love deg at jeg har aldri vært så sliten som jeg var mot slutten av helvetesuka. Gjenne med deg nå, Tim! En ekte trønde gir seg aldri! Du skal herredes! 48 timer! Du har 2 timer igjen! 2 timer! Inn med deg nå! Inn med deg, din rumpis! 48 timer minimum! Når alt skal ha dress, jeg kan på vrang!